3, 2, 1. Siste gang jeg var borte i tempoen så fikk jeg start på den, men jeg er langt ifra ferdig. Det er en god del rust rundt omkring. Bremsene fungerer ikke som de skal. Dette her er bare usmakelig, og stylingen generelt er like eventyrlig som en regnskapsfører og tro på meg, jeg vet hva jeg snakker om. Så da skal jeg ta hele mopeden ifra hverandre og bygge den opp igjen fra bunnen av. Dette er fordi jeg er en veldig smart mann som bruker tiden sin på en veldig smart måte. Ok. Frokost. Dekonstruksjon er alltid en sånn morsom del av et prosjekt, og skjer på følgende måte. Heldigvis så er jeg såpass flink til å skru at jeg for det meste ikke trenger å skru i det hele tatt for å løsne deler. Oh yeah! Faen i helvete! Dette sparer selvfølgelig masse tid. Forresten, apropos tid. En ting jeg ofte hører fra faktiske, ekte mennesker som 100% finnes i virkeligheten, er følgende lamentasjon. Jeg hadde gjerne hatt et mekkeprosjekt hjemme, men jeg har ikke tid. Det finnes ikke tid. Dagen er alt for full av ting å gjøre. Så jeg har ikke tid. Finnes ikke tid. Hva er tid? Hvorfor er tid? Kan du forklare meg dette her, ung mann? Hvorfor er tid? Og jeg forstår problemet. Jeg har også veldig mye å gjøre for tiden, men det betyr ikke at jeg nødvendigvis trenger å gi slipp på min kjære hobby. Hobbyer er tross alt viktige. Så her har du fire måter du også kan skvise inn mer mekking i løpet av en ukedag. Du kan for eksempel mekke mens du henter post. Du kan dra hjem og mekke i lunsjpausen. Du kan mekke når du er ute på tur. Pense. Og hvis du er intelligent nok, så kan du mekke på avstand ved hjelp av hjernekreftene dine. Feil vei. Om du velger den mentale veien, så kan jeg anbefale kombinasjonsnøkkelsettet Rainbow fra Biltema. Disse nøklene er spesielt sensitive til beta, gamma, ypsilon, hjernestråling. Ja, du får til og med en praktisk holder som er spesielt godt egnet til. Alle produkter starter med en idé, en slags inspirert lynslag. I løpet av flere stadier blir ting tilføyd eller tatt vekk fra den opprinnelige inspirerte ideen. Dette er for å skape et produkt som så mange vil kjøpe, til en så lav produksjonskostnad som markedet vil tillate. I denne prosessen kan den opprinnelige ideen miste sin identitet eller bli begravet under forandringer som skal gjøre produktet mer attraktivt, eller i hvert fall mer attraktivt ifølge markedsavdelingens fokusgruppetesting eller hva faen de holder på med. Tempoen er en veldig fin moped til å begynne med, men jeg liker å tro at ved å ta vekk mye av dildalet og redusere den til sine mest grunnleggende linjer, så kan man se litt av den opprinnelige inspirerte ideen som var i hodet til «Les deg opp på tempohistorie før du begynner å spille inn Daniel». I alle fall ønsker jeg å bruke disse linjene som inspirasjon på veien videre. Men først må vi få hele driten ifra hverandre.
Så gjenstår det bare sete, styre og motor. Heldigvis så er motoren ganske lett. Den veier omtrent bare like mye som 4 babyer, eller en skikkelig feit baby. Hvorfor babyer, spør du? Jo, fordi jeg liker faktisk å bruke babyer som målestokk i hverdagen. Fordi jeg mener, hva er det du heller har lyst til å si? Åh, der kjører det en lastebil, og den veier 23 kjedelige tonn fordi jeg er et kjedelig menneske. Eller, ho, se på den lastebilen der, den veier 6,5 gigababyer. Ok, den tror jeg vi stryker, det var litt teit. Og da har vi kommet ned til det som kalles for et rullende chassis. Jeg skal ta også avruste hele greia og male den på nytt, men det skjer i neste episode. Ha det! Bonussegment! Sosiale medier er helt fantastiske. Ifølge en studie gjennomført av The Royal Society for Public Health, som tar for seg folk mellom 14 og 24, så er sosiale medier superbra til alle disse tingene. Og så lenge du ignorerer alt dette her, så har de nesten ingen ulemper. Ok, greit, jeg er klar over at denne studien handler om unge mennesker, og at det er farlig å ekstrapolere universelle påstander fra en eneste studie, særlig innenfor et tema som er omdiskutert og ganske nyttig vitenskapelig forstand, men jeg synes det er verdt å ta opp uansett. Jeg har inkludert noen litt mer kritiske kilder nedenfor. Denne studien peker ut Instagram som det største rasshølet, fordi det er ekstremt lett å skape et overdrevet bilde av seg selv, da man har fullstendig kontroll over hvilken bilde som blir lagt ut, og hvilken filtre som blir brukt, så man lager en slags highlight reel som ikke alltid er i samsvar med fuckings virkeligheten. Og da kan det være lett å føle at man er omringet av fantastiske mennesker som alle sammen gjør fantastiske ting, mens ditt eget liv er forferdelig utilstrekkelig. Godt å stikke. Ikke på høsttur, hashtag sporty, hashtag blessed. Derfor har jeg laget en konto der jeg legger ut skamfulle situasjoner fra hverdagen min, fordi fuck det der liksom. Jeg har også en Facebook-side der jeg legger ut oppdateringer og dårlige vitser, men den er kun for meg, og du har ikke lov til å gå inn på den, og like noe som helst, og hold deg unna, særlig etter at denne videoen tar slutt.